Velkommen til ukens web-tv og denne markedsrapporten hos Investec mandag 28. mai. Denne uken så skal vi se på Scatec Solar. I tillegg så har det vært en negativ utvikling på de skandinaviske børsene, mens de amerikanske børsene har holdt seg så vidt i pluss. Vi skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Stockholmsbørsen og se hvordan markedet ser ut her hjemme. Men før vi kommer så langt så tar vi en titt på amerikanske S&P 500. Og det ble en svak nedgang i markedet på fredag for S&P 500, som endte på 2721 poeng, noe som er en nedgang på 0,24%. For ukens meldighet viste indeksen en svak oppgang på 0,3%. S&P 500 ligger i en stigende trendkanal på mellomlang sikt. Stigende trend indikerer at markedet er inne i en positiv utvikling, og at kjøpsinteressen blant investorene er økende. Indeksen tester nå støtte ved ca. 2720 poeng. Dette blir et viktig nivå å følge med på, noe som kan gi en reaksjon opp. Indeksen anses samlet sett teknisk svak positiv på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløkken, som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Scatec Solar, som ligger i modellporteføljen. Skal vi se. Her har vi hovedindeksen. Ja, der er det en stigende trendkanal, som vanlig nær sagt. Og det viser jo at investorene har over tid da betalt stadig mer for å kjøpe seg inn i aksjer på Oslo Børs. Og det indikerer at optimismen er økende, at selskapene tjener bra og at framtidsutsiktene er positive. Så dette tilsier jo da også at kursene skal stige videre. Så på teknisk side her så er det et veldig positivt bilde vi ser. Det gjelder på mellomlang sikt, som den grafen viser, men også de andre grafene. På kort sikt så har vi stigende trendkanal, riktig nok brutt ned de siste dagene, men den er fortsatt positiv. Og langsiktig her så er det også en fin stigende trendkanal i hovedindeksen. Så skal vi se hva innsiderne har gjort. Det jo da en indikasjon på de fundamentale forholdene. Og siste uke så har det vært 10 registrerte handler, og alle har vært kjøp. Og siste måned så har det vært 75 handler, og 83% av de har vært kjøp. Så de aller fleste direktører og styremedlemmer som handler, de kjøper. Det er veldig få som selger. Og de kjenner jo selskapene godt, kjenner de fundamentale forholdene godt. Og det er da et signal på at aksjene er billige. At de som sitter på innsiden ser større verdier i selskapene enn det kursen reflekterer. Så det også da et positivt signal med tanke på videreutvikling på Oslo Børs. Så vi ser litt bredere hva andre aksjonærer gjør og investorer gjør. Så har vi denne HOS-indeksen som da viser optimismen ut fra hvor mange selskaper på Oslo Børs som har gitt kjøpsignal i prosent av alle. Så det har jo vært en bra økning her, fra 46% til 59% på denne langsiktige HOS-indeksen. Så det viser jo at det er ganske stort flertall av optimister i forhold til pessimister, og at det har vært en økning i dette de siste ukene. Så det også da et positivt signal for Oslo Børs. Så er vi nå i mai, så statistisk så er juni en negativ måned på Oslo Børs. Men juli er like mye positivt som juni er negativ. Vi kan jo bare se på den statistikken. Skal vi se. Sesongvariasjoner, og så har vi denne grafen her. Så juni har jo statistisk vært en negativ måned, mens juli er positiv. Så vi legger ikke mye vekt på dette, og vi ser jo på mellomlang sikt, så 1-6 måneders sikt. Så samlet så tenker vi dette er ganske nøytralt. Så Investec, vi har en kjøpsanbefaling fortsatt på hovedindeksen og på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Så har vi Scatec Solar. Her har vi litt av det samme. En ganske bred
Stigende trendkanal på mellomlang sikt, og så er det nylig nå brudd opp gjennom foregående topp og kjøpsignal fra rektangelformasjon. Så her er det helt ferske kjøpsignaler. Ser også så vidt at kursen tegnes i rødt, så det betyr at kortsiktig momentum er sterkt. RSI er høy, så denne er i tillegg positiv på kort sikt, i tillegg til å være en god kandidat på lang sikt. Så Scatec Solar, det er en av denne ukens trading-ideer også. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Scatec Solar. Oslo Børs hadde en negativ utvikling på fredag og falt med litt over 1% til en sluttnotering på 864 poeng. For ukens meldighet falt indeksen med 3,1%. Indeksen har med dette falt for fjerde dag på rad. La oss da gå til dagens sending med Adrian Axelsson, som skal se på det tekniske bildet for Stockholmsbörsen og dagens svenske aksje. Nedgången under förra veckan har fått Stockholmsbörsen att forma ytterligare en topp strax under motstånden vid 600 punkter. Nedgången kan ha drivits av att framförallt kortsiktiga investerare tagit ut vinster från den senaste tidens uppgång. Någon anmärkningsvärt hög volym noteras inte i samband med fallet, men nedgång för RSI och för Investex kortsiktiga HOS-index indikerar att det nu råder jämvikt av optimistiskt och pessimistiskt inställda investerare på både kort och medellång sikt. Fortsatt utveckling innanför trendkanalen indikeras och vår samlade bedömning är att indexet är tekniskt neutralt på 1-6 månaders sikt. Därmed lämnar vi index och går vidare till veckans aktie som är Nobina. Nobina-aktien ligger i en stigande trendkanal på medellång sikt. Samtidigt är RSI högt och volymbalansen positiv. Tillsammans ger de här indikatorerna goda förutsättningar för att aktien ska fortsätta att stiga de kommande månaderna. Närheten till stödet vid 61 kronor och avsaknaden av horisontella motstånd över dagens kurs öppnar upp för goda ingångskurser sett ur ett risk-reward-perspektiv. En kortsiktig investerare kan överväga att använda en stopploss vid en slutkurs under 61 kronor för att begränsa nedsidan. Aktien är tekniskt positiv på 1-6 månaders sikt. Det var det tekniska bildet för Stockholmsbörsen och dagens aktie. Tar vi en rask uppsummering så blev det en flat utveckling för Stockholmsbörsen på fredag som slutade på 583 poäng efter ett fall på 0,13%. Ukens meldighet viste en nedgang på 1,5%, dette var også fjerde dag på rad, Stockholmsbørsen falt. S&P 500 har vi som svak kjøp, vi har en kjøpsanbefaling på Oslo Børs, men vi har forbudt neutrale til Stockholmsbørsen. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Følg oss med på Børsen Play klokken 10.30, der skal jeg se nærmere på tre interessante danske aksjer. Ønsker du å lære mer om investeringsanalyser eller strategier, anbefaler jeg våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.